Hjertelig velkommen til modul 3. Nå skal vi endelig i gang, og så skal vi lage kursinnhold. Vi kommer til å bruke en del metaforer hus og husbygging i denne modulen. Så det vi kan si at mens du i modul 2 lagde hustegningen som huset skulle bygges etter, så skal du nå faktisk ut og bygge huset etter de tegningene du lagde i modul 2. Nå skal du finne materialene, du skal finne håndverkerne, og du skal gjøre det fysiske arbeidet med å bygge modulen. Dette her er først og fremst en praktisk modul, og det du skal levere, det er en ferdig modul med kursinnhold. Og denne modulen, den kan du gjenbruke i det ferdige eksamensoppgaven din, som dette kurset her ender opp i. Så det her blir på en måte prototypen på hvordan du bygger dine andre moduler, for det er jo selvfølgelig lurt å ha et likt læringsdesign på de forskjellige modulene du lager. Så er da spørsmålet, hvordan skal du erverve deg denne kunnskapen om å bygge en modul? Ja, her er det flere måter å gå fram på. Det vi har valgt å gjøre, det er å dele våre erfaringer med å lage nettkurs på Høgskolen i Østfold over 10 år. Og vi har lagd en 13-punkts liste der vi deler våre erfaringer og prøver å gi praktiske eksempler på hvordan vi har bygd et nettkurs. Men det er ikke sikkert det er løsningen for deg, så det blir for deg å vurdere hva passer for meg, hva passer ikke for meg. Og det finnes mange måter å lage nettkurs på. Vi har også lagt til en frivillig del, som er det som er såkalt HR Drive-modellen, som NTNU har brukt på å bygge opp nettkurs tidligere. Denne delen er frivillig, men vi anbefaler absolutt at du ser på enda en type tilnærming til hvordan du kan bygge en modul i et nettkurs. Du står fritt til å velge hvilken plattform du ønsker å bruke til å bygge din modul. Men vær klar over, hvis du velger noe annet enn standardverktøyet Canvas, som vi tilbyr opplæring i denne modulen, så må du selv stå for din egen opplæring, og du må også sørge for at sensor og veileder har tilgang til kursinnholdet i den plattformen som du velger å bygge din modul i.